God kveld alle sammen. Hjertelig velkommen til pratevideo. I dag har jeg hatt en veldig effektiv dag. I hvert fall ettermiddag og tidlig kveld, så jeg skal prate litt om dagen i dag. Og alt jeg har gjort siden jeg stod opp. Jeg stod opp klokka 3 i aften. Ja, 3:05 da, for å være helt nøyaktig. Og først jeg gjorde det, var å dra til Moelven. Der hadde bestemt meg for å finne en sti. Jeg visste var det en plass, men jeg visste ikke helt hvor den gikk hen. For den stien leder frem til en litt sånn bortgjemt strand som jeg hadde lyst til å sjekke ut. Og kanskje prøve ut i løpet av sommeren, og da gikk jeg den stien. Fant frem til stranden, og det var ganske greit å gå. Litt bratt stigning opp, litt bratt ned. Men det er helt kurant sti å gå. Og da kom jeg bort til en strand som ligger litt sånn, litt for seg selv. Innen du må gå den stien over en sånn liten kolle. For å komme ned på den stranden er eneste veien måten å komme dit på, hvis du kommer vannveien. Den stranden har jeg lyst til å teste ut i sommer. Jeg har vilt den stranden lenge, men jeg har aldri vært i nettet der, for jeg har ikke vilt helt hvor stien har gått hen. Ellers så var jeg på... Jeg tok bilen over til Biri da, fikk jeg på Biri og hentet pakke, og handlet noen få ting på Kiwi. Og da var det veldig trafikk på Mjøsbrua. Det gikk i 30 km i timen over brua. Så jeg brukte vel, ikke sånn kjempelang tid, jeg brukte 12 minutter fra Moelv til Biri, så det var ikke sånn aller verst. Men det var veldig saktegående kø på over hele Mjøsbrua, fram mot rundkjøringen på Biri-siden, på grunn til all trafikken. Og da var det, jeg kom til Biri, så hentet jeg pakket og var på Kiwi. Og så, ja, jo, jeg fylte bensin, for det var 17,99 for bensin, så jeg var billig. Så jeg fikk fylle på 15 liter faktisk, så det var jo greit å få gjort. Så drog jeg hjem mat, så hadde jeg lovt samboeren at jeg skulle ta fra denne vogna hun bruker opp bikkjen på bikkjestilling, for hun skal på bikkjestilling i helgen. Stroller, som kalles vognen, så jeg tok frem strolleren, og jeg skulle ta frem strolleren. Og så visste jeg at hjulet av strolleren, om det var luftig, om det var lite luftig, men som det skal være luftig, da, de var veldig lite med luft. Så jeg fant frem hjulet først, og så at de var helt tomme for luft. Så da dro jeg rett på hjulet på Gjøvik, og tok med meg hjulet for å kjøpe en pumpe som skulle passe til det hjulet. Og da fikk jeg hjelp til en veldig hjelpsom og grei gutt der, som prøvde ut flere par for ulike pumper på det hjulet og den ventilen, da, for å se for en pumpe som passet. Og da ble det selvsagt den dyreste pumpa han hadde til 400 kroner, men da kjøpte jeg den. Og da var det jula, så dro jeg rett hjemme. Nei, jeg gjorde det ikke. Jeg dro inn kjerkegården og vattnet, det gjorde jeg. Det var en ting jeg rakk å dra inn kjerkegården og vattnet på gravet foreldrene mine. Så jeg gjorde det, og så dro jeg hjemme. Da jeg kom med mat, da måtte jeg finne frem selve strolleren, som stod litt lenger inn, var litt lenger, litt verre å få tak i da, enn disse jula. Så jeg måtte tømme deler til boden og dytte få der ute i gangen og litt utenfor døra. Så jeg måtte tømme noen ting, så jeg fikk tilgang til den strolleren. Og så fikk jeg tatt fram den og hatt innatt på tingene som sto foran den. Og så tok jeg lampene og tomme pappasker inn i uteboden vår, utebua, slik at jeg kan kjøre på søppeltomta med det til uka. Så det fikk jeg også gjort. Og når jeg hadde fått ryddet innatt på boden og fått fram den strolleren, så var det middagstid. Så da begynte jeg å mekke middag. Det var italienske kjøttboller med potetmos og fløtesaus. Det er en matrett som samboeren blinket ut av. Jeg var med på butikken for noen år siden. Og den fikk jeg veldig smaken på. Så hun angret litt på at jeg ble med på butikken og blinket ut den retten. For da har vi etet den veldig mye, for jeg synes den er så god. Og så har hun garantert etet seg litt lei på den. Men jeg har falt så for den italienske kjøttbollen. Som kjøper fra tid til annen ganske regelmessig da. Og den maten den inntok jeg ute, så det var fryktelig godt. Men jeg hadde etig, da var jeg ferdig med som hoveddelen til gjøremålene mine. Men da hadde jeg hatt kvissen min. Jeg skulle ha kviss klokka 9:30 siden fredag. Og kvissen den gikk jo veldig bra, for der var det jo stort oppmøte. Det var 15 stykker på det, 14-15 stykker på det meste som var inne på linja. Og det tror jeg nesten er en ny rekord for kvissene mine at det er med så mange. Så det var ekstra moro med kviss i kveld. Og nå er jeg ute og går tur. Klokka den er 10:55 på Sankt Hans aften.
hadde vært bål på Tveastranda på campingen oppe her, så skulle jeg gått dit. Når jeg har bålforbud nå, så er det ikke noe bål der. Og da gidder jeg til å dra dit. Jeg vet det er noen dansemusikk, men den gidder jeg til å høre på i år. Så da blir det rett hjemme at jeg må legge meg litt tidlig i kveld, 2:30 jeg tenkte jeg skal legge meg. For jeg må skysse dame ut på Reinsvoll i morgen, så hun skal sitte på med en annen dame til utstilling på Maura ved Gardermoen. Og da skal hun møte hun sjåføren sin ved YX på Reinsvoll. Så vi skal vare på Reinsvoll til halv ni i morgen tidlig. Og for at jeg skal få litt grann søvn før jeg skal ut og kjøre, så skal jeg legge meg sånn rundt 2:30 jeg bestemt meg før. Så har jeg ikke hatt så veldig mange timer til å gjøre på før jeg må legge meg. Men da har jeg fortalt litt om en veldig effektiv ettermiddag. Jeg røkker veldig mye i dag. Mer enn det normalt sett rekker på en eftestund. Så jeg er godt fornøyd med meg selv. Jeg har god sånn mestringsfølelse inni meg nå. Da avrunder jeg pratstunden her. Ha det bra. Ta gjerne imot kommentarer, så det er sagt. Takk til dere som så på. Vi hører snart igjen.